Og nå skjer det. Ja, vi skal til Stord og Per Ståle Lønning. Og Per Ståle Lønning, hva er siste nytt i ubåtsaken nå? Det siste, det er ikke så veldig dramatisk, for det har ikke blitt skutt i dag. Det har ikke blitt skutt mot ubåten i dag. Men akkurat nå, for en fem minutts tid siden, så gikk disse to fregattene som passer på der det ble avfyrt 10 raketter i går, det gikk helt inn til stranda. Vi har nettopp snakket med folk som bor like ved fjøresteinene der. Og dette er helt ekstraordinært i forhold til den måten fregattene har oppført seg på tidligere i dag. Så at de kan nå ha fått ny kontakt med ubåten, det er det mye som tyder på. Ved det militære informasjonssenteret i Stavanger så kan de ikke stadfeste dette. Det er fordi de sannsynligvis ikke har fått disse opplysningene ennå. Det at de har gått helt inn til stranda, som du sier, betyr det at letingen er konsentrert også da inne ved stranda i dette området? Ja, det virker slik, og dette området er veldig interessant. Det var her de hadde en person som meldte fra om at han hadde sett en ubåt i går. De hadde hydrofonkontakt med det de mener det var en ubåt, og de så bobler i sjøen, luftbobler i sjøen. Stort sikrere kan den nesten ikke bli før en ser ubåten oppe på overflata. Takk skal du ha, Per Ståle Lønning, for å si om ubåtjakten, Lønning. Det er det. Nå er skytinga i gang igjen. Denne telefonen har jeg nettopp fått inn ifra området. Jeg har dessverre ikke mulighet til å få telefonen ut over riksnettet her. Det er en annen telefon som ikke kan kobles over. Men det er helt pålitelig kjelde jeg har, og han ringer meg nå. Jeg får beskjed at skytinga er i gang. Hvor mange raketter, det vet jeg ikke, men det skal vi komme tilbake til i dagsnyttsendinga klokka 3. Men altså, det er skyting i gang mot ubåten.